Det er da min julekalender. Skal filme hver dag i jula. Så da... Hvit juletre, ja. Ja, merke min til. Det er vel en 9. desember i dag. Så da... Må jeg gjøre opp litt i pensene her, jeg skal hjemme. Så litt mer så det er kaldt, jeg. Kaldt ut nå for tiden? Ja, iskaldt. Noen som har prøvd å gjort det her i dag, ja. Ben bak der, vet du. Tok sin tid, dette. Ja. Prøve å, ja. Nei, jeg trodde vi skal legge meg på noen mer nå. Rett første gang, skjønner du? Nei, det tviler jeg etterpå. Hver gang skal dere bare være rent her. Hva skal man drive av sist? Jeg tror det var litt Birgit som drev det siste. Nei, jeg vet ikke. Dette slår vi hardt ned på. Ja, du må si fra på at renhold er viktig. Ja, skal jeg ta noe hiver ut her? Ja, lite at jeg vet om hva jeg hiver ut her, da, men... Men jeg bruker det ordtaket selv, jo. Så det er nå begynner å hjelpe på, da. Det er ikke bare noe møkket her, nei. Nei. Sånn. Her, ja. Men... Fyrstikker, ja. Fyrstikker. Det er viktig at du bruker inni hånden. Men nå tror jeg jeg glemmer meg til at... Ja, vi får vel. For dette så vi. Ja. Ja, du har fått fyrt opp i hånden bak der, ja. Så da... Ja, det tetter vi den nyeste. Stua i hele bygget her, altså... Neimen... Nei, jeg vet at jeg trodde at det var... Sjeksen, bokstavsjeksen flere ganger. Stian! Nå er det tid for å ete! Skal du mase på meg og ete, vet du? Nei, jeg skal ikke ha noe mat, jeg! Så da... Ja, jeg hadde tenkt at vi skulle prate om chilinøtter i dag. Det handler ikke om jula, men det går. Chilinøtter, det er nøtter som er inne i skalet på chilinøtter. Så er det chilikrydder utenpå. Men du, Stian. Kan du prate om noe litt mer interessant enn chilinøtter? Nå jeg vil prate om chilinøtter! Se der, se hva du gjorde nå! Ja, jeg er unnskyld. Nei, vet jeg gidder jeg etter. Har du skar nå? Nei, nå sitter jeg sånn til det. Bare jeg venter en skubse. Ja, vel. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Why? Santa Claus is coming to town. Gather round. He's making a list, checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. You when you're sleeping, he knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. You better watch out, you better not cry, you better not pout. I'm telling you why. Santa